Hallo folkens, velkommen til en ny videoanmeldelse her på forsvingende.com. I dag skal jeg anmelde plate jeg presenterte i uke 17 nå i 2023, nemlig det nye albumet til danske Candies, som er deres 22. album i den nummererte rekkefølgen. Candies 22 heter plata. Candies, det er et band som jeg alltid har hatt sansen for, helt siden jeg har vært kjent med dem på 90-tallet. Da kjøpte meg de aller første platene dem, så jeg var på dans med dem på Lillehammer og likte veldig godt det jeg hørte, og Candies, de har alltid hatt en stor stjerne hos meg. De kommer cirka en plate i året, sånn cirka, og plate nummer 22, den er absolutt like bra som den foregående. Det er fin mix av tradisjonell og litt mer moderne dansemusikk på de platene. De har noen låter som er litt mer sånn poppete av seg, og så har de noen som er veldig sånn tradisjonelle, sånn typisk vikingarna-stil, hvis jeg kaller det det. For vi kan vel nesten kalle Candies Danmarks svar på vikingarna. Candies har jo Johnny Hansen som vokalist, det har de hatt helt siden oppstarten tidlig på 90-tallet. Og han har alltid gjort en bra jobb i Candies, han har en veldig bra stemme. Han synger også veldig tydelig dansk, tør jeg påstå, i forhold hvis du ser på oss nordmenn da, som hører på dansk musikk, så synes jeg Johnny Hansen har veldig tydelig uttale til ord og språket sitt i det hele tatt. Og jeg kan jo fortelle at jeg intervjuet Johnny Hansen på telefon for mange år siden, og jeg var veldig skeptisk til å intervjue en danske, men Johnny Hansen, han var veldig klart god å forstå, selv om han pratet dansk. Og slik er det å synge, han har klar diksjon, for vel si, da, syng veldig tydelig. Og så er det et band som lät bra på alle måter. Lydmessig er det helt perfekt, og låtmessig på nye plata så er det ingen dårlige låter. Veldig mye bra låter, så jeg skulle presentere plater på radioen. Der presentere plater med tre låter i uka etter hver gang, og da var det vanskelig å kunne velge ut tre låter, for der var det nok sikkert halvparten av låta på plata kunne tenkt meg å spille. Og plata inneholder vel totalt 15 låter hvis Lucifer er riktig, hvis ikke var 16, jeg tror det var 15. Og alle låter hadde noe med seg, og på slutten til plata så kan jeg fortelle at der ligger en megamix med mange forskjellige låter. Og der var en mix som var artig å høre på, men den ble litt for langt å spille på radioen, så den tok jeg etter meg der. Men jeg synes det var veldig variert som sagt. Noen låter er poppete, litt mer som moderne rytmen og sånn. Og andre er sånn typisk tradisjonell dansebandmusikk, slik vi kjenner både i Norge og Sverige. Og det er hovedsakelig nyskrevne låter, så vidt jeg kunne merke meg. Og det er veldig god kvalitet på låta. De fenger, de faller godt i ørene mine. Og jeg synes det er musikk som også er veldig dansbar, og der kan du danse flere ulike stilarter hvis du ønsker det. Du kan sikkert danse litt sånn diskotekdans på noen av låta der. Så det er en plate som jeg synes alle bør høre på, noen som liker dansebandmusikk. Så søk opp Candies 22, for eksempel på Spotify, hvis du har den tjenesten, og hør gjennom plata der, for jeg likte den veldig godt, og jeg fant som sagt ikke en eneste dårlig låt på den plata. Og terningmessig så ga jeg plata en skinneblank 6er på radioen, og det gjør jeg her i videoanmeldelsen også klart. 6 på terningen, toppscore altså, til Candies og deres 22. album. Og da trenger vi litt å si så mye mer om det. Johnny Hans og Candies, gratulerer serve med nok et supert produkt. Søk opp på Spotify og andre digitale plattformer hvis du hører plata. Jeg synes det i hvert fall var veldig fin lyttestund å høre om det albumet, så da ble det 6 på terningen til Candies, og jeg er tilbake ved en senere anledning her på bloggen min med ny videoanmeldelse, så det er bare å følge med.